Og alle skal fortelle en historie fra sitt mangslungne liv. Det blir historien om den ene gangen han ikke fikk sparken. Altså han jobber sikkert et tresiffret antall steder. Men du lå jo an lenge til å få en karriere innenfor metal. Ja, jeg har vært inne i veldig mange bransjer. Ja, men dette... På den tiden der hadde jeg jo kjørt avisen blant annet. Ja. Jeg hadde jobbet i kiosk. Jeg jobbet i butikk også, etter et hasardiøst ran, holdt jeg på å si, når jeg var 8 år. Men jeg jobbet jo da lenge før man hadde lov til å jobbe. For 1 krona timen, husker jeg. Ja, du har aldri vært lat. Nei, nei, nei. Men i denne situasjonen her, så var jeg ferdig med videregående skole, og tenkte at jeg skulle starte litt virksomhet innenfor jern og metal. Så jeg kontaktet Aspeline Stormbull og Norsk Stål og spurte om ikke jeg kunne bli heisekransjåfør. Og det ble jeg faktisk. Jeg fikk jobb som heisekransjåfør. Kjørte da store bjelker, stålbjelker. HEB, HEA, IPEA, IPA. Altså masse navn på disse forskjellige bjelkene. Jeg kan alle navn på sånne bjelker, fordi jeg har jobbet med det. De er ganske tunge å gå ut fra. Ja, de er kjempetunge. En sånn svær bjelke kan være 18 meter lang og veie 5 tonn. Å, herlig. Og da snakker du om bjelker som du skal ha opp i svære byggverk, eller for eksempel oljeplattform. Jeg var jo med å bygge Statfjord C. Jeg var med å bygge Gullfaks B og Gullfaks C. Yes. Så jeg har faktisk levert... Så vi kan takke deg for oljefondet, egentlig? Ja, jeg har levert veldig mye stål til de. Men vent litt grann, du sa heisekran. Har du sånn, har du lappen på sånn heisekran? Eller nei, jeg hadde ikke lappen. Det er det som var hele poenget. Eller det var det som var problemet, egentlig. Men hvordan fikk du da lov til å kjøre med de greiene? Jo, fordi jeg sa jeg hadde lappen. Så det var jo helt greit. Så de ba ikke om å få se den, nei? Nei, jo, de ba om å få se den, men jeg sa at jeg kunne komme på kontoret senere og vise den. Så da kunne du begynne å ratte rundt med sånne bjelker som veier 5 tonn og uten. Ja, men det var ikke der egentlig ulykken skjedde. Ulykken skjedde når jeg sa at jeg hadde trøkkførerlappen også. Ja, det var en ulykke, ja. Ja. Men i hvert fall så hadde jeg da fått et oppdrag at jeg skulle hente en sånn 18 meter hebbjelke da, på 5 tonn. Og jeg tok trøkken ut. Jeg husker da der, jeg følte at det trøkk, det fikser jeg liksom. Og jeg dro på da, og det som er poenget er at du skal dra sånne svære bjelker da, inne og så få de levert. Så skal du helst hente de med en sånn trøkk hvor de ligger på langs. Men det hadde jo ikke jeg tenkt. Jeg tenkte at jeg tar denne bjelka, tar jeg sånn at jeg får den på tvers. Og så løfter jeg den opp på tvers. Men det som skjer der er at du blir jo 10 meter på hver side. Og så ga jeg bånd gassen. Jeg skulle jo ha den inn på den der primeren, for den skulle jo primes. Og så i det jeg kjører inn, så bare tenker jeg sånn... Jeg tenkte egentlig ikke før jeg ser at begge veggene på hver side blir med meg inn på det lagret. Og der står det 15 trailere på rekke. Og så bare får jeg med meg hele taket, for taket dette jo ned selvfølgelig. Og i det taket så er det da montert en kran. Så den kranen, den detter sånn ned. Da sitter jeg der, og så ser jeg Meti da, som han som var sjef. Og han står bare sånn. Han røser og river seg håret. Men så hadde jeg, altså det er en veldig sterk fagorganisasjon i jern og metal. Så det at jeg skulle miste jobben der, det var bare helt uaktuelt for fagorganisasjonen. For de klarte da å snu selvfølgelig skyldspørsmålet til at det var Norsk Stål sin feil. For de hadde jo ikke sjekket om jeg hadde det sertifikatet. Og det var ikke min skyld da, for jeg hadde jo blitt bedt om å gjøre det. Og da ble jeg tatt inn i varmen igjen, og så ble jeg veldig gode venner da med ledelsen igjen. Oh, som de sa, Alex, du kan, man kan si mye om deg, men du er god på bunnen. På bunnen, det der har du aldri vært. Nei, jo, jeg bare, men sånn tenker jeg hver jul, vi er alle gode på bunnen. Til og med du, Per. Jeg er jo glad i deg da. Ja. Herregud. Ja, nei.